I dag har vi tatt turen til ABB på Bryne, og nå skal vi se hvordan denne roboten gir kule biler over hele verden den aller fineste lakken. Det startet i 1964 med Tralpa, som den gangen produserte trillebårer. De hadde behov for å automatisere lakkeringen av sine trillebårer, og ga tillit til sine ingeniører til å utvikle en lakkeringsrobot som kunne overta den jobben. Det var sånn hele eventyret startet, og det har senere blitt et eget produkt. Hvordan får vi robotene til å gjøre akkurat det vi vil? De første robotene vi hadde, de var hydrauliske. Da ble bevegelsen spilt inn på en magnetbane med at du bevegte roboten akkurat i den banen som du ville at de skulle bevege seg. Senere har vi fått elektriske roboter som er styrte av datamaskiner. Da har vi også mulighet for å gjøre det samme, men i tillegg så kan vi bruke mye mer avanserte teknikker. Vi kan for eksempel bruke CAD-modeller til å utvikle programmet automatisk. Men vi har også mulighet for å bevege et sånt håndtak som dette her for å spille inn banen så roboten kan bevege seg etter. Kundene stiller stadig høyere krav. Derfor driver de kontinuerlig med teknologiutvikling og testing her på Bryne. Vi ønsker alltid å lakkere raskere, med høyere kvalitet og mindre miljøpåvirkning. Og ikke minst på en måte som er trygg for mennesker. Så mye av testingen foregår her i lakkabinen. Så kundens motivasjon er kvalitet, kostnad og miljø da? Ja, for å lakkere finest mulig med minst mulig svinn, så lader vi lakken med høyspenning, og så er objektet jorda. Så da kleber lakken seg til objektet, som kan være et bilkarosseri for eksempel. Hei! Litt av en sjarmør han her. Hvordan i all verden kom du på å bygge han? Nei, det er jo litt for at jeg kan bygge han, og for jeg er genuint interessert i roboter. Og ja, holder jo på egentlig hver eneste kveld med roboter, fra ungen har lagt seg til jeg går og leker meg. Etter daglig så lager jeg programvare som brukes til å lage programmer som beveger roboten. Og her ser du den enheten som disse programmene sviper på. Sannsynligvis er du i nærheten av et produkt som er lakkert av en robot fra ABB på Bryne hver eneste dag. Det kan være en bil som denne. Eller forbrukerelektronikk som dette. Det betyr at det finnes lakkeringsroboter herfra over hele verden? Ja, vi har levert over 15 000 lakkeringsroboter som utvikler på Bryne. Og de aller fleste av de står en eller annen plass rundt i verden og lakkerer kjente produkter. Og det er kjekt for oss å tenke på, vi som jobber med å utvikle disse robotene hver dag. Men hva er det som er så gøy med å jobbe med roboter? Det sier seg jo selv. Det er jo masse bevegelse, det er alle tekniske disipliner, det er software, det er elektronikk, det er elektro, mekanikk og alt sammen. Og vi får synlige resultater med en gang på det vi gjør. ABB overtok denne bedriften på 80-tallet, og selv om vi gjør produksjon av robotene i Kina nå, så gjør vi fortsatt produktutviklingen og avansert service herfra. Hva annet driver dere med her? Nei, vi jobber ikke bare med ren robotteknologi. Vi utvikler også forbedre testsystemer, som gjør at kvaliteten blir bedre i produktene, og at vi får en mer effektiv produktutvikling. Men dere har hatt mye å bryne dere på her de siste årene. Ja, men overlevelsesevne og oppfinnsomhet ligger i ryggmargen på jærbuene. Og begge deler kommer veldig godt med i en global og konkurranseutsatt bransje. Hvordan trives de ansatte? Nei, jeg har inntrykk av at de trives veldig godt, og vi har jo en av de mest attraktive og allsidige arbeidsplassene for utviklere og ingeniører. Og det er deres kreativitet og oppfinnsomhet som gjør at vi hele tiden ligger foran på utvikling. En av de nye konseptene utviklerne har jobbet med de siste årene er denne innretningen. Ikke sant? Ja, dette kaller vi Continuous Motion Rig, og enkelt sagt så bidrar vi til å gjøre boring etter olje og gass enklere. Hvordan fungerer dette i praksis? Vi gjør boring etter olje og gass sikrere og mer effektivt ved at vi automatiserer at vi setter inn rør i borestrengen uten at mennesker behøver å være til stede. Til piloten har vi levert verdens største robotstyresystem. Kanskje det er teknologi som brukes for å nå olje og gass på store havdyp som skal ta ABB på Bryne til nye høyder. Uansett har teknologien her allerede luft under vingene, for med dette utstyret så lakkerer ABB-roboter flydeler. Et av de nyeste markedene for ABB-virksomheten på Jæren.